God morgen. Nå er det lenge siden vi har startet vloggen i bilen. Men nå er vi tilbake i Moss, så da blir det bilvlogging. Vi er på vei nå til å kjøre meg på jobb, og så skal det ikke se ut som jeg filmer dem, for det blir så teit. Det blir så ille kleint. Jeg og Guro har fått gjort en del på morgenen. Altså, jeg skulle egentlig jobbe 10 til 6 i dag, men jeg bytta vakt i går fordi at jeg og Guro var på legevakt, så altså, jeg visste ikke hvor lang tid det kom til å ta. Så jeg skal jobbe 12 til 8 i stedet. Fått gjort en del. Ja, men vi har jo fått kjøpt litt julegaver og... Men vi har nettshoppa, heter det. Ja. Vi har ikke gjort en del. Jo da. Vi har også fått redigert vloggen, så den skal vi begynne å laste opp snart, for det gjorde vi ikke i går kveld, fordi at vi var så trøtte og vi ville egentlig bare gå og legge vårs. Hjemme for nærmere to heller da, så... Nei, så det ble litt sent, så vi bare gikk og la oss, og så får dere videoene etter hvert i dag. Guro skal også redigere en first impression video, så dere får hovedvideo i dag også. Men bortsett fra det nå, så skal jeg bare på jobb, og så... Skal jeg prøve å komme til legen? Ja. Dårlig av legen, for legen har sånn der, du kan bestille time over melding. Det har Guro nå gjort 2 ganger, og hun får ikke svar, så hun må prøve å ringe når de er ferdig med lunsjpausen sin klokka 1. Så da, forhåpentligvis da, så får Guro legetime i dag. Jeg synes det er liksom, du får nevne på telefon det at du har prøvd å bestille time 2 ganger over melding. For det er litt dårlig at, liksom, for de har jo det systemet for en grunn, så det skal jo funke. Altså det jeg tror, skjønner du, er fordi at legen, det sto på hjemmesidene, så sto det at legen våres har praksisdager. Mandag, tirsdag, torsdag, tror jeg det sto i like uker, og er vi er vel i uke 48 nå, tror jeg. Ok, så hun er ikke på jobb da? Nei, men da går det nå å sende meg en melding om det da, og si at vet du hva, hun er ikke tilgjengelig før da og da, eller ja. Er du interessert i å komme til en annen lege? Ja, men da må du i hvert fall ringe, for da må du komme deg til en av de andre legene. Ja. Så... Det er som om jeg venter til fredag for å få time. Yay! Vi har nådd 1400 abonnenter i dag! Så moro! Herregud! Det var, jeg vet ikke, fra vi dro fra London i går til vi kom hjem, så fikk vi 10 eller 12 abonnenter, tror jeg. Og i dag så har vi nådd 1400! Yay! Det var så gøy da! Åh, da klarte vi 1400 innen november er ferdig. Kanskje vi når 1500 innen desember, hvem vet. Men i hvert fall, det er så utrolig gøy, så tusen takk alle som ser på, altså. Hjemme fra jobb. Kenneth var så snill at jeg fikk sitte på med han i dag. Jeg er sliten, ja. Nå har jeg bare tenkt å spise litt mac and cheese til middag, og så mens jeg spiser så skal jeg se på noen klipp jeg fant på YouTube fra Michael McIntyre. Han, jeg tror faktisk han er favorittkomikeren min fra England, unntatt han Jack Whitehall og James Corden. Men jeg har sett på et par klipp, og de er bare utrolig morsomme. Og så har jeg ikke klart å bestemme meg da. Om jeg skal sette meg ned og se på Scorpion, sesong 2 som jeg kjøpte meg i London, eller om jeg skal se på Gilmore Girls. Den nye. A Year in the Life. Eller hva den heter for noe. Jeg husker ikke om det er A Year in the Life off, eller bare A Year in the Life. Skal vi se om jeg får opp? Det får jeg ikke. Jeg har liksom bare... jeg har jo ikke sittet og sett... Jeg har jo så på noe av det. London. Bare sånn kjapt klipp, for det var en scene jeg hadde lyst til å se. For jeg har jo selvfølgelig lest hva som har skjedd i alt. Det følte jeg med på fredagen. Så følger jeg liksom en del sånne TV... Eller sånne nettsteder som skriver om TV-serier og sånne ting. Og de skrev jo recaps, og jeg leste alt og bare, åh, og jeg gleder meg så fælt å se, men jeg klarer ikke helt å bestemme meg hva jeg har mest lyst til å se på da. Men jeg tror det blir en episode av Gilmore Girls, men nå skal jeg først spise litt. Det er Cyber Monday i dag, som kanskje dere vet. Det betyr jo det at veldig mange nettbutikker og sånne ting har veldig tilbud, altså det er på en måte Black Friday bare på nettet da. Så jeg og Guro har fått kjøpt litt julegaver i dag. Jeg tenkte det at jeg skulle kjappe meg inn og sjekke om det er fortsatt tilbud på en viss butikk, for jeg har en julegave som jeg kunne tenke meg å kjøpe til
til noen. Jeg vil ikke si hvem, for jeg vil ikke, da kan denne personen, eller personene, skjønne hva det er. Så jeg tenkte jeg skulle sjekke det nå, før på en måte Cyber Monday er ferdig. Og så får jeg se om det fortsatt er tilbud. Det er en annen ting som jeg skulle ha gjort, som jeg tenkte på i sted, men jeg husker ikke hva det er nå, så det er jo greit. Men jeg holder på å fryse ihjel. Nå har jo vi vært bortreist noen dager, så da har jo ikke ommen stått på her. Så det er så kaldt. Vi har hatt på ommen, selvfølgelig ikke når vi ikke har vært hjemme, men vi har jo hatt på ommen her ellers i dag, men det har fortsatt ikke blitt helt varme opp. Det er iskaldt på gulvet. Så jeg sitter i morgenkåpa med da, bare for at ellers så fryser jeg. Og jeg orker ikke å fryse, men jeg skal snart gå og legge meg også, for den saks skyld. Prøv å ikke sitte oppe halve natta, bare for at jeg har fri i morgen. For da blir det tungt å stå opp på onsdagen. Selv om jeg trenger ikke å stå opp tidlig på onsdagen heller, for jeg skal ikke på jobb før 11. Men sånn skjer, nå står jeg liksom bokstavlig talt rett ved siden av ommen. Har ikke peiling om det er sånn, men her står jeg for å få litt varme i tærne. Okay, jeg har sett på 5 minutter av vinterepisoden av Game of Girls, og jeg har nesten grinet i 3 ganger allerede. Bare fordi at jeg synes det er så utrolig kult å se på den der forte pratingen deres. Altså, jeg elsker den serien her. Og det er så utrolig gøy å se mer. Altså, jeg bare sier det med en gang. Vi har nødt til å få mer enn de 4 episodene her. Vi har nødt. Hvis dere har følt med på Game of Girls, så vil jeg gjerne høre hvem dere synes Rory bør være sammen med. Personlig så har jeg alltid vært bare veldig fan av Luke og Lorelai, og har egentlig aldri vært veldig sånn investert i hvem Rory skulle ende opp sammen med. Så jeg er litt spent på å se hvem jeg synes etter på en måte at jeg har sett alle episodene. Altså, jeg elsker jo Jared Padalecki som spilte Dean, men det er på en måte mer skuespilleren enn karakteren han spiller, så det her, og jeg vet at alle disse eksene hennes og sånn skal dukke opp, så jeg bare koser meg. Jeg skal prøve å la være å gråte da, det er en ting jeg har satt meg, jeg skal prøve å la være å gråte bare for at jeg er glad for at jeg får se det igjen. Her er hvorfor jeg alltid har bare elsket Luke, og det her er sånn bitteliten fylleting, men altså, Lorelai går for å sette seg ned i en sånn kontorstol-lignende ting som svinger, ikke sant? Og da holder han på stolen for å passe på at ikke han svinger når hun skal sette seg ned. Hallo! Åh! Dream guy! Ja! Da er jeg ferdig med vinterepisoden, og den var så fin! Åh! Det er sånn... Det er så utrolig, altså liksom sånn, når en av favoritseriene dine blir kanslert, så tror du jo aldri at du kommer til å på en måte få se mer av den serien. Og det er så gøy nå som ting begynner å, altså forskjellige serier som begynner å ta sånn reunion shows, eller hva det nå måtte være. Og det er så, den er så bra! Jeg elsker det! Men jeg tror kanskje det at jeg må bare si natta nå. Jeg hadde egentlig lyst til å se på en episode til, men det tror jeg bare må glemme, for jeg er veldig trøtt. Så jeg sier natta, og så ses vi i morgen, og så får dere ha en flott dag. Mwah!